Kjære alle sammen. Gratulerer så mye med dagen. Dette er Norges store festdag. En dag vi alle gleder oss til hele året. I dag feirer vi friheten vår, grunnloven vår, demokratiet, nasjonen vår og fellesskapet. Vi feirer at Norge er et godt land å bo i, og at vi har et land og en by vi kan være stolt av. Dette er en dag vi samles for å feire. I år blir det litt annerledes, men det skal ikke hindre oss i å lage fest. Spis godt, syng og rop. Vær med og gjør dette til en uforglemmelig nasjonaldag. Norge er et fritt og godt land å bo i. Selv om vi de siste to månedene kanskje ikke har opplevd det helt sånn. Verden er satt litt på hodet, og derfor så står vi og snakker til dere bak et kamera. Vi skulle helst ha vært ute i gatene og feiret sammen med tusenvis av trondhjemmere. Men nå har vi akkurat skrevet historie, folkens. Tidenes første digitale barnetog har akkurat rullet gjennom de tusen hjem. Det går alltid et tog, heter det. Og det gjorde det sannelig i år også. Vi fikk fantastiske innslag underveis, og stemningen var slik den alltid skal være på 17. mai. Vi må også benytte anledningen til å gratulere Ila skole og Halset skole, som i år feirer 250 og 50 år. Vi har fantastiske skoler og korps i byen vår, og ikke minst i år har de stått frem og levert en solid innsats. Dette blir en 17. mai vi kommer til å huske lenge, så gjør gjerne noe spesielt ut av den. Jeg vil tro at det blir mye is, pølser og hurrarop i hagene rundt omkring. Og så lenge dere har naboen på forsvarlig avstand, er det fullt tillatt å feire sammen over hekka og gjerda. Til alle dere unger som har gledet dere lenge til 17. mai, kos dere ordentlig. Dette er jo bursdagen til landet vårt, og da skal det være fest. Vi gleder oss alle til å feire på vanlig måte igjen neste år. Men vi skal sannelig få til en flott bursdagsfest i dag også. Dette er først og fremst barnas dag og de unges dag. De yngste er vår nasjons fremtid. Derfor er det naturlig at barna står i sentrum av denne dagen. Det håper jeg vi får til på en god måte også i år. Verdiene Norge er bygd på gjør oss bedre i stand til å takle kriser som den vi opplever nå. Og jeg er imponert over hvordan vi tar vare på hverandre i vanskelig tid. Imponert over kreativiteten. Imponert over engasjementet, rausheten og givergleden. Det styrker oss som by og som folk. Og det viser med all tydelighet at vi kommer oss gjennom dette sammen. Vi vil takke alle dere som er med og bidrar til fellesskapet. Selv om vi må holde avstand, kommer vi nærmere hverandre. Og apropos fellesskap. Snart skal vi sammen danne tidenes kor. Klokka ett regner jeg med at dere alle er med og synger nasjonalsangen for full hals. Og ikke glem å gå ut på balkongen og i hagen for å vinke og vifte med flagg når helikopterene kommer for å dokumentere 17. mai-stemningen i bydelene. Nok en gang gratulerer med dagen. Lykke til med feiringen og ta godt vare på hverandre. Hurra!